God morgen, god dag, god kveld, relativt til hvor du befinner deg i verden og hvor mye klokken er. Uansett, velkommen til kanskje vi gjennomfører. Jeg har nesten holdt på å si det. Yes, i forrige episode, hva gjorde vi da, Philip? Du, jeg husker. Ja, vi prøvde å få pumpeagla. Var det det var, ja? Tror jeg. Og så begynte vi å gå litt rundt, og så utforsket vi noen nye rom. Ja. Jeg tror det mest generelle... Spillet handler jo om å åpne dører. Rett og slett. Og nå har vi åpnet nesten alle dørene på kartet. Da tror jeg vi runder det. Hvis ja. Vi åpner alle. Ja, det tror jeg. Vet du hva det har gjort for meg? Det åpnet mine øyne i alle fall. Var det liksom en sånn... Det åpnet mange dører, men det har i hvert fall åpnet mine øyne for spillet. Nei. Var ikke det bra? Nei. Og med åpnet hjertet mitt da. Hvordan kan ikke det være bra? Den er jo kjempetematisk korrekt. Åpne boksesmekken. Åpne døra til hjertet. Du må liksom bare åpne og åpne. Det. Ja. Sorry, du får den ikke. Det var liksom ikke godkjent i dag. Nå vil jeg prøve lighteren. Eller se hva lighteren gjør. Nei, it's not necessary to use this now. Åja. Hva med examiner? Tenk om det var sånn i virkeligheten. At ting fungerte på den måten. At for eksempel du er sånn der... la meg vise deg det nye spillet mitt til deg. Så er det sånn... Det er ikke passende øyeblikk å spille spillet nå. Da må vi huske hva vi holdt på med, da. Det er jo veldig lenge siden vi gjorde dette. Ja, det er 3 uker. Jeg vet ikke hva vi gjorde, men det er i hvert fall en rød dør her. Så vi prøver den. Ja. Nei, den er låst. Da går vi til andre siden av huset, hvor vi var i stad. Fordi vi var i et sånt rom hvor det... Det var en veldig dårlig plassering av en søyle. Ja, og så skulle jeg til å si... Jeg trodde du skulle si bildet først, ramma. At den liksom henger utenfor sylinderen, at den er... Enda dårligere. Nei, det jeg skulle si var... var det ikke et sted der vi måtte ha emblem of whatever? Skal jeg gå og plukke det opp, kanskje? Ja, fordi vi kom frem til at det som var i overpeisen... Ja. Kanskje var det emblem vi trengte for å unngå å bli skvist i hjernen. Det kan være, vi kan prøve i hvert fall. Ja. Du begynner å huske veien uten at nå? Litt grann, ja. Kan du få se i inventoryen hva slags emblem det er? Sikkert hvis vi examiner emblem. It's due to frequent fitting. Nei. For ikke. Ja. Det heter bare emblem. Emblem. Ja, det kan jo hende at vi får bruke den der, da. Kan hende. Fordi det er på en måte meningen at du skal bruke den der til å sette på andre steder. Jeg tror da det. Ja. Det er jo det, med det vi har gjort med alle itemsene vi har, enten med å åpne dører eller putte dem inn i noe annet. Ja, det er jo det. Putte ting inn i hull, det er det stort sett vi gjør i dette spillet. Er ikke det livet generelt, vil du påstå? Det er det jeg gjør. I hvert fall for en horebok, vil du høre min tolkning av, en pilot. Ja, ja. Ja, jeg kommer til noen som satt fly. Jeg vil ikke ta på sententen av dere. Jeg vil ikke snarere ta dere seg ved det. Ja. Om det føles så vil det. Kommer til å gå rundt og vise filmen til. Aha. Jeg vil ha gang til det. Aha. Her. Den posen med gjødsel ser ut som jeg skal ha den. Det stod Earth Basher. Ja, det ser jeg så veldig. Oi. Der var du, ja. Jeg vet ikke helt ærlig hva jeg trodde det var først. Hva? En grevling. Det så ut som en grevling i sånn et par hundredeler. Så tenkte jeg sånn, hva er det for noe? Åh, det er hund! Okay. Du skvatte ikke, hadde du merket det? Det gjorde jeg ikke, men det var ikke liksom... Det var ikke så skummelt. Nei, det var ikke lagt opp til at det skulle være så skummelt, fikk jeg feeling. Nå har vi lyden litt nede også, da. Det har vi. Har du spilt et spill... Det er et spill jeg har spilt tidligere på kanalen som heter Manual Samuel. Har du prøvd det på det? Ikke spilt den utgitte versjonen enda. Nei, fordi du har prøvd sånn demo-versjonen på noen greier, ikke? Jeg prøvde spillet da det var i sin aller tidligste fase. Ja. Det var den der game-test-bonansen på Collective i Hamar. Ja, på Hamar Game Collective. Yes. Mm. Den kom jeg på besøk til, og så hadde vi... En liten test av meg og Samuel liggende der, da. Hvilken del av spillet spilte du da, egentlig? Det var inne i huset hans, når du skulle ta på deg bukser og sånt. Ah, ja. Prøvde du å tisse? Ja, det tror jeg.
Noe en sånn artig også, detalj som, som de har lagt til, som var ganske artig, var de når du skal pusse tenna, etter du er ferdig med å pusse tenna, så hvis du da puster inn etter du har pusset, så puster du inn alt skummet og alt du har i munnen. Så da må du, da kommer det et eget minigame, der det går en sånn bar frem og tilbake, og når den er liksom innenfor den grønne zonen, så må du trykke. For å spytte, og da. Hvis du ikke klarer det, så blir det sånn... Hvis du faktisk treffer, så spytter den ut. Det er dypere. Og så når du for eksempel drikker vann, hvis du, hvis du puster inn mens du har vann i munnen, så... Og etter det så blir det et nytt minigame der du må treffe en barn for å spytte det ut igjen. Ja. Men du burde virkelig spille det. Det er veldig kult. Jeg kan låne deg. Veldig, veldig får lov til det. Aktivere Steam Family Sharing da. Ja, det tror jeg er aktivert. Den er aktivert, men nok en gang det er noe sånn der noen ganger så funker den, noen ganger funker den ikke. Til og med når jeg går inn og ut av menyen og aktiverer og deaktiverer det. Ja. Så det skjer det samme veldig. Jeg husker ikke engang hvor den der funky-gangen med knøkkeren er. Jeg må liksom finne den på kartet. Ja, det var det, ja. Jeg er litt usikker selv. Men vi kommer litt uansett. Ja, hvis det bare går nok, så kommer vi jo. Hvis du løper lenge nok, så dykker den opp. Så er på andre siden av huset, ja. Andre siden av huset? Ja, det er det rommet der med de der funky-statuene. Ja. Og det er en trappa på venstre side der. Den? Jep, det med pila. Ja. Så det er den veien vi skal gå da. Så det har gått bare helt feil retning. Ja. Men det er jo gøy. Ja, ja. Og den døra, den var låst uansett, så den trenger vi ikke prøve oss på. Da får jeg sitere Lost. We need to go get back to the island. We need to get back here. We need to get back. Så jeg skjønner et lite på TV-serien. Det gjør du. Det gjør du. Jeg så veldig mye mer før. Ja. Hva er du grunnen til at du ikke ser på lenger? Er det en spesiell grunn? Eller kjære bare... å se på ting alene. Det er kjedelig å se på ting. Jeg har gått lei av å gjøre det meste alene, egentlig. Ja, ja. Derfor er det hyggelig å ha deg her, da. Nå. At vi er sammen her. Hva er den beste TV-serien som har laget? Hva er det den du har kost deg mest med? Det må vel bli One Piece, da? Ja, å, herregud, det er logisk. Får jeg se på armen din? Å, se på denne serien. Den var fin. Ja. Klokka min, da. Nei, Philip har en tatuering på sin venstre arm av et kryss, som er veldig... veldig pen. Den tatueringen kan vi vel prate mer om i neste episode av kanskje vi gjennomfører? Det kan vi sikkert. Ja. Det har vært veldig mange dører vi har gått gjennom nå. Stilig det der. Ja. Stilig det med dører. Tusen takk for at dere så på denne episoden av kanskje vi gjennomfører, og så ses vi i neste video. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje vi gjennomfører. Hvis du liker det vi prater om, så kan du sjekke ut resten av spilllista nederst til venstre. Hvis du har lyst til å sjekke ut den nyeste videoen på kanalen, så har du den øverste venstre. Twitch, Instagram, Facebook og The Tweets har du til høyre. Og hvis du har lyst til å abonnere på kanalen, så er det jævlig kult.